Jeg heter Jon Sverre, og jeg jobber med et prosjekt som heter Ravbase, der jeg er arkitekt og systemutvikler. Her jobber jeg med å utvikle alt av funksjonalitet og vedlikehold det som finnes der fra før, og prøve å imøtekomme brukernes ønsker. Det er litt spesielt med at det er en bred gruppe av brukere, og det er ikke alle som er like vant til datamaskin. Så at vi må lage et verktøy som er nyttig og ikke minst effektivt for dem å bruke. Og det synes jeg er spennende. Det samles inn veldig mye data som lagres i Ravbase, og det er med på å gi et veldig godt beslutningsgrunnlag for dem som skal jobbe med rovviltbestand i Norge. Det viktigste på jobb for meg, det er å få jobb med gode kollegaer i et godt arbeidsmiljø, og få lov å jobbe med spennende kunder.